Hei, kommandør. Ja, jeg står til tjeneste. Båten klar. Vi klare for å rykke ut, og stranda akkurat passe til å gå i angrep, cirka når du sier det. Velkommen til Brettspill med Takras. I dag det nemlig et krigsspill det handler om. Og ikke bare et krigsspill, men et krigsspill som simulerer kampene fra 2. verdenskrig. Dette Memoir 44. Hello. Velkommen til slagfeltet, kommandør. Det din jobb å være enten de allierte eller aksene til å oppnå målet sitt. Tilfellet her så skal de allierte komme inn til stranda, komme seg inn og ta over disse byene for å få poeng for å vinne spillet. Akkurat nå setter scenariet Sword Beach. Det simulerer 6. juni 1944. Og hvert scenario i det heftet her simulerer en ekte krig eller ekte kamp som har skjedd i løpet av 2. verdenskrig. Og dette bare ett av de. Og det scenariet her spesielt vanskelig for de som invaderer, for det de aksemakten har veldig mye forsvar her. Så det skikkelig asymmetrisk egenskaper her. Spillet en slags wargame, men på en måte ikke, for det begrenset med hva du kan gjøre, og det på en måte det som gjør spillet artigt også. Jeg har tidligere snakket om Battle Lore, som har Memoir 44 som opphav, eller det vil si systemet da, Commands and Colors. Så dette her en litt mer enklere utgave, litt mer sånn familievennlig da, med tanke på at det krigstema, så må du nesten dømme deg selv. Men finn ut hvordan det fungerer. Sånn her ser brett ut. Du spiller enten på denne siden eller på andre siden brettet. Og foran det så har du en rekke med kort, som ser sånn ut. Og kortene bestemmer da hvilke enheter du kan flytte på, og hvor du kan flytte på de. Motstand sine kort er selvfølgelig skjult for meg, men jeg kan se hvor mange han har. Og det er fine sånn plastikkholder som holder kortene fra meg, så slipper jeg ha de i hånden hele tiden. For jeg trenger å vite hva jeg har hele tiden foran meg. Det at du har begrenset med muligheter for å flytte folk, det er egentlig ganske kult, synes jeg. Det simulerer på en måte kaoset som skjer i løpet av krigen, med at du ikke kan sende ordre alltid. Det er ikke alltid ordre kommer fram. Det er ikke alltid du vet hvor toppen din er hen, og så videre. Så det systemet her, det simulerer godt. Det er faktisk situasjonen i krigen, og det kaoset som oppstår der. Så det er litt enkelt, det er det. Men det er det som funker veldig bra også med spillet. Så dette en typisk situasjon da. Det min tur. Jeg har alle disse kortene veien mellom, men det holder med disse akkurat nå. Det kortet her sier attack, og jeg kan da i høyre kolonne, tydelig merke her, velge 3 enheter å flytte på. Så hvis motstanderen hadde fått det samme kortet, så ville det selvfølgelig vært på den siden for han. Så det er helt like kort for begge siderne. Så nå skal jeg velge 3 stykker da. Denne er også litt til høyre, for det ser ut som en rød strek her som sier om det er høyre, midten eller venstre. Så jeg kan velge en av de 4 her da. Da sier jeg, jo, jeg aktiverer den og den og den enheten. Og så flytter jeg på dem, sånn som det er tillatt. Og her på siden så er det da kort som sier hvordan disse enheter kan bevege seg på de forskjellige terrengene. Så jeg kan gå et hakk der nå med den. Jeg kan gå et hakk med den. Jeg kan gå 2 hakk. Og jeg kan gå 2 hakk med den. Og så kunne jeg da, hvis jeg ville, angripe. Men i og med at det gikk 2 hakk med disse folkene, så er det litt vanskeligere å angripe. Men hvis jeg kunne angripe, så er et angrep veldig enkelt. Det kortet her som jeg viser nettopp, det her, det viser hvor mange terninger du får avhengig av avstandet fra din enhet. Så de som står ved siden er 3 terninger, 2 terninger, 1 terninger. Tenk seg 3-3, naturlig 3-3, 2-2, 1-1. Så det er veldig forskjell på enheter på akkurat den måten der, men det er helt likt for alle terninger, helt likt for alle figurer og helt likt for alle artilleri. Så er det noen kort som påvirker det, sånn her. Minus på terningen hvis du er i en by. Og så er det skog også da, som er akkurat samme. Så det er litt forskjellig avhengig av terreng. Men si jeg har lyst til å angripe den her da. Det er da 1, 2, 3 unna. Da får jeg bare 1 terning. Sånn. Og det er treff. Jeg trenger bare å få ikonet som matcher figuren jeg sikter på. Så det er det treff på den. Hvis det hadde vært en tanks, så hadde det vært bom. Hadde det vært flagg, så måtte disse da ha trekket tilbake igjen. Men i og med at de er en bunker, så slipper de det. Hadde det vært stjerne, så er det helt bom. Og granat, det er alltid treff. Så hvis jeg trenger å angripe tanks, så må jeg selvfølgelig ha tanks eller granat for å treffe. Og ja, det er det som er. Det er veldig enkelt. Hvis aksene nå klarer å eliminere en gruppe med allianser da, altså en hel gruppe med sånne, så setter de en figur der som sier at du har fått 1 poeng. Og så er det som regel å få så mange poeng for å vinne spillet. Og allianser har litt annet opplegg. De må samle på disse her brikkene i tillegg for å prøve å vinne, fordi de har mindre sjanse til å klare å eliminere motstanden. Men det er sånn akkurat det scenariet her jeg vil opp. Veldig mye av spillet går på å se på kortene dine, og se på fienden, og så se på kortene dine, og se på fienden, og håpe at fienden ikke har det og det kortet. For akkurat nå vil jeg gå sterkt ut på venstre side for eksempel, og så håper jeg at ikke han har noe for kort på sin høyre side for å forsvare seg.
Men de kortene fra formen, de ikke så veldig heldige akkurat nå. Jeg kan sende ut masse tanks, og det har en gruppe tanks. Det gjør det ikke så veldig. Så noen kort er sterke hvis du har de som trengs, og andre ganger er det ikke fullt så sterke. Men det er interessant å se, og prøve å finne ut hvordan du kan optimalisere kortene dine, ressursene og ordrene du har. Og selvfølgelig ha litt flaks med disse her. Det er ganske vesentlig å kunne treffe fienden og eliminere fienden. Med morgens spill så kommer masse utvidelser. Og dette er grunnpakka. Grunnpakka i seg selv, den er grei. Den er det. Hvis du har noen du vil spille fast med, det er jo maks to spillere, så er det helt greit det. Hvis du har to kopier av spillet, så kan du spille som heter for Overlord. Da kombinerer du to brett, og så spiller du med opp til seks spillere, hvor seks på en måte optimale spillere da. Men jeg har da blitt litt bortskjemt av det systemet her, Commands & Colors. Men Moa 44, det er et allerede spill. Det har veldig mange flotte scenarier. Det er kjapt å spille. Det tar litt tid å sette opp på hånden, for det er litt sånn knotet å huske og prøve å huske alle sammen. Og etter du har spilt scenarier et par ganger, så er det ikke kanskje så interessant lenger, for du vet på en måte hva det går i, og det er ikke noe forandring fra gang til gang. Jeg har spilt da Battle Lord, den nye utgaven, og det synes jeg er utallig mange ganger bedre enn det spillet her. Men det tar lengre tid også å spille. Det tar lengre tid å sette opp, men det er en del av spillet, og det tar lengre tid å spille det også, men jeg synes det fungerer så mye bedre enn dette her. Dette er veldig enkelt da, så det er fryktelig enkelt å komme inn i. Det er ikke noen spesielle kort, det er ingen spesielle egenskaper som ikke står på disse veldig få kortene her. Og det tar veldig kort tid å spille også. Og så kan du gjerne spille en scenario, og så sette det opp på nytt igjen og bytte side. Det er det som anbefales i reglene i hvert fall. Så jeg synes Memoir 44 er et fint spill, så hvis du har en interesse for andre verdenskrig nå, så er det fint. Men jeg synes det finnes bedre spill der ute, men det er ikke dårlig, absolutt ikke. Og det finnes som sagt mange utvidelser og mange scenarier til dette spillet her. Så for meg, jeg har på en måte, det mistet sjarmen for meg, men i begynnelsen så likte jeg det veldig godt. Men det har på en måte bare fallet meg vekk litt i og med at det kommer bedre spill for min del. Men ok, det er mine tanker om Memoir 44. Jeg håper du har fått innblikk på om du kommer til å like det eller ikke. Og jeg håper å se deg i neste episode av Brettspillet med Takras. Over og ut, kommandør.